det klart? Ja. Ja. Et lite tegn. Jeg har kanskje ikke lov av kaffekoppene. Da er det god. Takk. Ja vel, god dag, god formiddag og velkommen til dette lille webinaret vårt i forhold til å presentere Vimo. Mitt navn er Ingeborg Halvorsen. Og jeg er Siv Marie Øyjo. Ja, og det er vi som skal lose dere gjennom denne presentasjonen i dag. Og det som, ja, og så har vi også en sette Øyvind Grimsgaard med oss i salen her, som ikke dere ser nå. Men i løpet av webinaret så tenker vi at det er muligheter for innspill, altså at dere skriver inn spørsmål, kommentarer. Som noe av det kan dere få svar kanskje av oss her fremme, mens også vil Øyvind gjerne kommentere på ting som går mer på praktiske ting, tekniske ting, ja, i løpet av seansen i dag. Vi har satt av 2 timer til dette webinaret. Planen var egentlig 1,5 time til presentasjonen, og at vi... at vi har da en halvtime på slutten til spørsmål, kommentarer og så videre. Så vi har nå den rammen, som jeg alltid pleier å si, Siv, er vi ferdig før, så er vi ferdig før. Nå kommer sjelden ned. Ja, men vi har i hvert fall den tiden. Yes. Programmet for i dag da, er at vi skal, som dere ser, gå gjennom det som ligger inne i plattformen Vimo. Og da skal vi gå gjennom dette med kartleggingsskjema, de ulike 70 sosiale programmene. Vi skal gå gjennom metoden, innlæringsteknikker og ressurser som ligger inne i Vimo. Dette skal vi gå gjennom og se på litt ulike aspekter ved de. I tillegg så vil vi etter det vise dere helt konkret hvordan en kan jobbe inne i Vimo og finne fram til de ulike teknikkene i Vimo. Så da kommer vi til å opprette en elev og ta utgangspunkt i en case, og så kjører dere gjennom hele den der prosessen da, frem til en start da, med den sosiale treningen. Ja, så det er planen for i dag. Ja, nå er det jo sånn at hele dette prosjektet og Vimo bygger jo på vår erfaring og vår tilknytning til mennesker med autisme og de utfordringene som ligger i den diagnosen. Dette er jo ikke et kurs om autisme, men vi bare helt kort repeterer litt sånn hovedsymptomområdene til autisme. Da. Og det er jo det sosiale, de sosiale vanskene og utfordringene. Det er vansker med å forstå det sosiale samspillet oss imellom. Dette med kommunikasjonsvansker, vansker med spesielt å forstå den sosiale delen av språket. Og det med repetitiv adferd, altså de er ofte lite fleksible i tanker, adferd og interesser. Men det som er viktig å huske på er at vi har vårt utgangspunkt i diagnosen autisme, men dere må tenke vidt og bredt og tenke at dette Vimo kan brukes og knyttes opp mot mange barn og unge som av en eller annen grunn har utfordringer med det sosiale. Mm. Og det er både sånn som ADHD, ja, Tourette-syndrom, ja, og så videre. Og de trenger heller ikke ha noe sånn sett diagnose, men at de har ulike sosiale vansker. Ja. Ja, oppbygging av et sosialt pensum. Vi kan jo si litt av det da, hvordan vi tenker i forhold til Vimo. Og da tenker vi i første runde at det som er viktig er jo at vi på en måte tar en god kartlegging av det vi tenker er en utfordring. Og da tenker vi at det som er viktig er å se og observere barnet i sitt nærmiljø, i et skolemiljø, og se på hvordan barnet klarer seg der sosialt, hva som går bra, men også hva som kan være utfordrende for barnet. Ja, og det kan gjøres både av lærerne, det kan gjøres av foreldre, de kan jo observere på barnet på hjemmefronten, når det er på fritiden, men også barnet selv kan få det kartleggingsverktøyet som ligger i Vimo, da, som er bygd på Jed Baker sitt kartleggingsskjema, og bruke det, og det kan også barnet bruke.
Men vi har i tillegg til dette skjema som bygger på JED sitt kartleggingsskjema, lagt et eget skjema som skal brukes i intervju med barnet da. Ja. Og når vi har gjort det, ja, for det som er viktig er jo på en måte å få fram, ikke minst barnets stemme. Hvor er det? For det er den som på en måte har skoen på. Hvor er det han kjenner eller hun kjenner at utfordringene ligger? Ja, så det er jo viktig at vi fokuserer på det. Vi skal vise litt mer på det senere. Ja, vi kommer tilbake oss helt konkret til hvordan disse skjemaene ser ut. Mm. Ja, og videre så tenker vi at ok, vi fyller ut skjema om eleven i Vimo da. Og da må vi tenke på altså, hvilken adferd er det vi ser? Hvilke hypoteser har vi rundt den adferden? Og hvilke sosiale ferdigheter tenker vi kan eventuelt hjelpe barnet i de ulike situasjonene, og hvilke miljøtilrettelegginger må vi eventuelt fokusere på. Ja, videre så går vi gjennom det kartleggingsskjema vi har gjort, både det som bygger på JED sitt kartleggingsskjema, og det som vi selv har faktisk lagt, og velge ut ferdigheter da. Hvor skal vi gå videre, hva skal vi jobbe videre med? Og så kan vi da vi må lage en ukeplan for innlæring av hver enkelt spesifikk ferdighet. Og da må vi også videre velge ut aktuelle innlæringsteknikker, altså basert på det som er tilgjengelig på den spesifikke ferdigheten og på bakgrunn av det som har god effekt nettopp på din elev. For det som er veldig viktig å tenke på, at alle unger er unike og de responderer på ulike teknikker og tilnærminger. Så en oppskrift eller en teknikk trenger ikke fungere nødvendigvis i forhold til alle barn. Så det må jo dere som lærere og pedagoger der ute tenke nøye gjennom. Videre så er det jo også dette med informasjon til klassen. Det er jo et stort spørsmål, holdt jeg på å si, hvor mye, hvor stort omfang resten av medeleven i klassen skal vite om diagnosen til barnet og hva som er barnets utfordringer. Og så er det på en måte å starte den sosiale treningen. Og ikke minst til slutt at vi evaluerer og registrerer progresjon i prosessen da. Mm. I progresjonsgrafen som ligger inne i Vimo. Ja. Her var et lite bilde som er tatt ut fra Vimo. Og det kan vi jo si at det er Li Xuan fra Juvel som har tegnet alle disse flotte bildene som ligger inne i Vimo. Mm. Og det kan vi også si med det samme at vi har ikke helt, det er ikke kommet helt i mål med alle disse tegningene som vi ønsker, men Li Xuan tegner og tegner og tegner. Du er på vei. Så det kommer etter hvert, så vil dere oppdage at det kommer stadig vekk nye bilder. Ja. Ja, så var det jo litt sånn kartlegging som Ingeborg snakket litt om i forhold til oppbyggingen. Så det som kartleggingsskjemaet til Jed Baker som ligger inne i Vimo per dagsdato basert på er jo observasjon av eleven, altså ute i naturlige situasjoner. Det er liksom den tingen vi har, at vi ser at eleven i lag med andre, vi ser det i klasserommet, vi ser det i grupper, vi ser det i samhandling, og utifra det krysser av på hva ferdigheter vi ser at eleven kan trenge å trene på. Og at det er viktig at kartlegging blir gjort av både skolen og av foreldrene. Men så er det sånn som Ingeborg sier, og man har veldig fokus på at elevens stemme må bli hørt. Så derfor driver vi nå, vi kan ikke si vi er ferdige med det kartleggingsskjemaet, men vi driver på å lage et kartleggingsskjema der eleven selv kan sette ord på hva han synes er vanskelig, for eksempel når han er i samtale med andre, for eksempel når han er i klasserommet, når han er ute i friminuttet, hva han kan synes er utfordrende, hva han er flink til, og ikke minst hvor mye sosial har han lyst å være. Og det også er jo det i forhold til når man skal velge ut ferdigheter, så er det viktig at eleven får sette ord på hva ferdigheter er det som kan hjelpe meg i den situasjonen jeg er i nå for å redusere mitt stress i naturlige situasjoner. Mm. Så her er jo det der kartleggingsskjema om eleven. Der er alle de 70 ferdighetene som ligger inne i Vimo. De er lineet opp her og delt inn i ulike kategorier, sånn som kommunikasjonsferdigheter, vennskapsferdigheter, empatiferdigheter, og at en da kan krysse av på disse. Og når en da lagrer det, for hvis du ser den der lille
pilo ner på elevens navn, så kan komme det en rullegardin der opp med alle eleverne som du har opprettet i Vimo. Da kan du linke det kartleggingsskjemaet til den eleven, og det vil da havne inn i den eleven sitt elevbilde. Og denne kartleggingen kan en ta flere ganger for å også på en måte måle progresjon da, i hva ferdigheter eleven trenger å trene på. Og så er det jo kartleggingsskjema med eleven. Her er bare lite utdrag for noen av spørsmålene her, men liksom hva liker du å gjøre, hva er du flink til, hva synes du kan være utfordrende, og at den prøver å spesifisere disse da, ulike situasjoner som eleven gir. Og det er også akkurat det samme, en liten pil ned, der du kan finne navnet på den eleven du tar kartleggingen med, og den vil da lagres i det elevbildet. Det skal vi vise litt mer når vi kommer inn i Vimo. Så det er jo en del av den startfasen når en skal lage et sosialt pensum til en elev, men en annen ting som vi også er veldig opptatt av er jo dette her med atferdsplan. Det å tenke gjennom litt hva er de opprettholdende faktorene, og det skal vi vise litt senere det også, men der har vi fire overskrifter per dagsdato da, som er atferd, altså hva er det eleven viser, til dømes han går alene i friminuttet, han tar få initiativ mot andre. Hva er hypotesene våre rundt dette? Kanskje de trenger å trene på spesifikke sosiale ferdigheter i forhold til å ta kontakt med andre, i forhold til å inkludere seg i lek? Og trenger eleven for eksempel tilrettelegging i friminutter for å redusere stress og stimuli? Kan jo være en hypotese. Så da ulike ferdigheter da, og helse, starte en samtale, spørre om å bli med i leken, og delta i lek med andre. Og i forhold til miljøtilrettelegging så kan det være at kanskje han trenger en trygg voksen ut i friminutter som han kan spørre om hjelp. Kanskje han har behov for mer organisert lek, altså sånn type sånn trivselsleder. Kanskje vi må inkludere andre medelever i den sosiale treningen, så kan hjelpe han i friminutt i forhold til å inkludere han og hjelpe han i forhold til samhandlingen. Eller kanskje det må være mindre grupper ute i friminuttet. Vi ser jo det nå sånn i forhold til koronasituasjonen, at veldig mange gir tilbakemelding på at når de nå har kommet i kohorter og de mindre grupper ute i friminuttet, så har det faktisk vært enklere for våre grupper da. Så her er jo sånn som det ser ut i Vimo-bildet da. Her ser du på en måte atferd, hypotese, sosiale ferdigheter, miljø til rettlegging. Og så ser dere kartleggingsskjema komme opp der til høyre. Og så er det litt sånn om eleven, så kommer du progresjonsgrafen, og så har du da en liten forsterkningskartlegging nede der. Så der kan du på en måte, det skal håpe med på sikt kan bli et veldig godt arbeidsredskap, at den kan sitte der og sette mål, starte treningsprogram og evaluere etter hvert og måle progresjon da. Kanskje her vi kunne kommentert litt, eller sagt litt nærmere om dette skjemaet, fordi at vi oppdager jo at noen misforstår eller ikke helt har klart for seg dette med Vimo på en måte, og akkurat denne biten her da, altså jeg tenker, altså Vimo er jo et verktøy, en plattform der vi har samlet masse ulike verktøy for å jobbe helt konkret med sosiale ferdigheter. Men jeg tenker altså, dette med at, for eksempel dette med altså IOP, altså Vimo, hvis jeg for, det dere kjenner som jobber i skolen, kjenner jo til IOP-en, altså individuell opplæringsplan, som omfavner mye mer enn sosial ferdighetstrening, sant? Altså det er jo alt fra matte og norsk og så videre, i forhold til hva de spesifikt må ha mer hjelp til. Men vi tenker jo Vimo kan jo være et supplement, eller at det kan på en måte, hva skal du si, legges inn i en IOP, på et vis. Vimo kan hjelpe til å kritisere og sette opp et spesifikt sosialt treningsprogram. Ja, ja. Sant? Sånn at, ja. Sånn som metoden da, som ligger inne i Vimo, det er jo en metode som er hentet fra JED, som består av det at eleven skal få forklart ferdigheten, han skal få den modellert eller vist, han skal øve på den i trygge relasjoner via rollespill med feedback, og så skal han ut i naturlige situasjoner. Og når du sier Jed Siv, så er det Jed Baker, og det bygger på hans manual Social Skills Training. Ja. Så når du skal velge ut aktuelle ferdigheter, da, så er det jo det med å starte med ferdigheter som reduserer stress hos eleven, og så kan hjelpe han å mestre det sosiale samspillet utifra den situasjonen som eleven er i på det tidspunktet. Og da tar han jo utgangspunkt i den atferdsplanen da, som vi viste.
Og så må man jo huske det at ferdighetene bygger på hverandre, så man må på en måte først fokusere på blikkekontakt og lytteferdigheter før man kan begynne å trene på det å holde gående en samtale. At man vet at de har en viss oppbygning før man kan gå inn på de mer avanserte samtaleferdighetene. Da. Og sånn sier Vimo da, når man på en måte... Vi skal vise dette her, men når man da velger ut ferdigheter, så vil alle de 70 ferdighetene som ligger i kartleggingsskjemaet, det vil komme opp i en kolonne på høyre side her, og så kan du dra over de ferdighetene som denne eleven har krysset av, eller som foreldrene og skolen har krysset av på kartleggingsskjemaet. Mm. Så da bygger på en måte opp et eget pensum for akkurat den eleven. Mm. Ja. Ja. Og så videre da, så er det jo det å sette opp hvor mange timer skal vi sette av til sosial trening i veko? Hvor lang tid skal vi sette av til akkurat den spesifikke ferdigheten? Og så er det jo da å lage en plan for innlæring av den ferdigheten. Og da bruker man jo da de aktuelle innlæringsteknikkene som ligger i Vimo. Og det kan være forklaring, videomodellering, oppskrift og rollespill. Mm. Så her har dere da på en måte den der vekeplanen da. Der man ser at alle innlæringsteknikkene ligger her til høyre, og du kan dra de over i timeplanen etter du da har registrert hva dager er det en har fokus på sosial trening, og hvor mange timer har en i løpet av en veke. Og så kan en også sette opp tidspunkt i forhold til hvor lenge en skal jobbe med den ferdigheten. Hvor mange uker. Mm. Men det skal vi vise litt i Vimo etterpå. Ja, og der tenker jeg det er jo veldig individuelt hvor lang tid ungene trenger på hver ferdighet. Da. Mm. Hvor mye de trenger å jobbe med hver ferdighet. For når Jed Baker først lagde denne manualen, så lagde han den som en gruppebasert manual, der han alle skulle velge ut de 12 mest nødvendige ferdighetene på det tidspunktet, og så skulle han bruke en veke per ferdighet, og det skulle være et gruppetilbud som gikk over 12 ganger. Mm. Det så han jo ganske tidlig at det måtte han jo gå vekk ifra, og at han nå egentlig ikke har noen tidsbegrensning på hvor lang tid en må bruke på å trene på en ferdighet, men at det må bare gå til den på en måte sitter, og en evaluerer at det nå får han dette til i naturlige situasjoner, og så går han over på ny. Mm. Men han er fortsatt veldig på den, en ferdighet om gangen. Ja. Mm. Det er mye å holde fokus på, både for ungene og for de voksne. Så det viktige er ikke at det blir for mye, for mange ferdigheter en tar om gangen. Ja, og litt fordi de bygger på hverandre også. Ja. Mm. Her er innlæringsteknikkene som ligger i Vimo, så det som jeg tenkte nå er at nå går vi gjennom hver innlæringsteknikk, og så snakker vi litt om fordeler og ulemper til hver innlæringsteknikk, sånn at vi kan se litt på de erfaringene som vi har gjort da, med deg i praksis. Mm. Og igjen så ser vi metoden ligger øverst her med forklare, vise, trene og gjøre, og under der hver enkelt teknikk som vi tenker hører til hver enkel del i metoden da. Mm. Ja. Så sånn som i forhold til forklaring da, så er jo fordelen at det er jo en konkret forklaring på hva ferdigheten går ut på. Den er satt opp i punkter, slik at den skal være lett å forstå, og den skal være lett å huske. Og i den sånn forklaringsbiten, så du ser på ulempen her, så ser en jo det i praksis at forklaringen kan ofte bli litt kjedelig for eleven. Og det har jo Jed Baker velgt å løse litt med å være litt kreativ, og at han velger da å spille da gameshow-metoden som heter «Vil du bli millionær?». Det han sier at nå må dere konsentrere dere, nå må dere huske alle trinnene i ferdighetene, så vil dere få et spørsmål etterpå. Og i en gruppesituasjon da, så er jo de andre i gruppen, og de er publikum, så han kan spørre publikum, han kan ringe til noen, og kan han spørre en spesifikk i gruppen, eller en kan be om en 50-50. Da gir du to svaralternativer. Og det ser man at øker litt motivasjonen for at de sitter da og jobber med å huske disse trinnene, fordi de skal på en måte få en test etterpå da. Ja. Men det som også er med forklaringen er at den er jo lite visuell, og det kan bli mye tekst. Det er ikke alle som har veldig mye tekst, men noen av de, og det kan jo selvfølgelig gi rom for misforståelse. Så derfor sier vi jo alltid at når man skal forklare en ferdighet, bruk visuelle redskap. Ja, og det tenker jeg er viktig å tenke på i forhold til, altså sånn som utgangspunktet for å si, er at vi jobber med barn med autisme som har en kognitiv funksjon, som tilsier at de ikke har en psykisk utviklingshemming, men dette kan også tilpasses barn med utviklingshemming, og jo større lærevansker de har, jo mer kanskje visuell og konkret må den være. Så det er jo må den tenke på og kan tilpasse og legge inn. Ja. Ja. Mm. Men det som er velt her ser dere et eksempel på en forklaring i Vimo. Da ser du at den er sett opp i 4 punkter, og så har vi velt også å sette et litt sånn bilde som en kan bruke også da, eventuelt. Men bruk tavla, flip over, tegning, bruk det dere har, eller vil du bli millionær for å gjøre akkurat denne
For det er litt viktig at disse punktene er sånn at de har noen knagger å henge på ut i naturlige situasjoner, der det kan være andre ting som stresser de og kan gjøre de litt mer ukonsentrert. Mm. Så har du videomodellering. Det har jo vi jobbet veldig masse med. Det var jo der egentlig prosjektet startet. Det startet med at vi ville produsere videoer som knyttet opp til disse forklaringene i manualen til Jed Baker. Og så har det blitt så bare så mye, mye større enn det. Det bare har fått på seg. Ja. Men det som fordelene med videomodellering er jo ganske mange. Det er jo det at det visuelt. Igjen, den visuelle styrken til barn med autisme. Det fokus på ønsket adferd. Han er en rask og effektiv innlæringsstrategi. For de som visuelt sterke, så kan en se videoen, memorere det, og da eventuelt få det over i naturlige situasjoner. Han kan bli sett flere ganger. Den kan, selv om ikke elevene våre så på ulempene, er så veldig glad i å repetere alltid, men han kan bli sett flere ganger. Den kan bli sett på pause, og det kan åpne opp for å snakke om følelser og tanker. Det at den kan stoppe. Hva følte personen i denne situasjonen? Hvorfor tror du hun reagerte sånn når han sto så nærme? At den kan jobbe litt mer med den sosiale forståelsen via video da. Og en kan lage egne videoer. Det ser vi jo i praksis at det har veldig god effekt i forhold til det med generalisering, for det er jo det som er utfordringen med veldig mange av innlæringsteknikkene i forhold til autismegrupper spesielt da, er at en ser at de kan være veldig gode i en situasjon eller med en person, og en tenker, ok, ferdighet oppnådd. Nå sitter han. Og så ser han, hiver man ut i naturlige situasjoner, og så ser han at det funker ikke. Og så tenker jeg også det viktige det der med å inkludere og ta ungene med i prosessen og i de verktøyene også, på en måte, som vi har her, på en måte. Jo større de kjenner et eierskap til den prosessen de er i, jo tror jeg større har vi for å lykkes med at de kommer i mål med det de trener på. Så er det jo litt kjekt også at det er jo litt sosial trening og litt samhandling med at eleven kan lage videomodelleringsfilmer i lag med elevene i klassen. Og det positive med det er at når han da sitter og ser på videomodelleringsfilmer av elevene i klassen og han selv, så vil det også øke generaliseringen med at han skal utøve den samme ferdigheten med de samme som da er i videoen. Ulempen er jo selvfølgelig det som jeg tenkte kan være vanskelig å generalisere fra video til virkeligheten. Og at videoene i Vimo er laget til en aldersgruppe, gjerne sånn 6-15-16 år. Og at for noen kan de bli for barnslige, og for noen så kan de bli for avanserte. Så ser vi jo også en utfordring for at det kan være detaljefokus i videoen, at de kan henge seg opp i enkelte detaljer framfor det sosiale budskapen. Hva han hadde på seg, eller hvordan han sa ting, eller grammatikken i et eller annet. At de mister fokus på det som egentlig er budskapen da. Og noen vil ikke se filmen flere ganger. De vil ikke repetere den. Har de sittet den en gang, så har de sittet den en gang. Da skal ikke de se den flere ganger. Og så er det noen også veldig sånn konkret og spesifikke i forhold til det, at situasjonen i filmen er ikke passende for meg, så derfor gjelder han ikke meg, og jeg kan ikke bruke den. Vi tenkte at vi ville vise en video, selv om sikkert veldig mange har jo sett det, men bare sånn at en ser et eksempel. Se her. Nå måtte vi slå meg inn igjen. Ja. Da får du ta småltåken. Da får jeg ta småltåken, ja. Trenger å øve for det, Siv. Ja. Ja. Skal vi finne den her? Ja, da ser jeg her ligger alle 70 programmene. Mm. Vi viser denne her, tror jeg. Ja. Sånn. Jan Fredrik har problemer med en matteoppgave. Hvordan kan Maria hjelpe han på en god måte? Maria, får du til 9B? Jeg skjønner ingenting. Du har sikkert løst den for lenge siden du er så god i matte. 9B? Den er jo så lett. Har du ikke kommet lenger? Jeg er på ekstraoppgavene nå, og det begynner å bli kjedelig når jeg ikke får utfordrende oppgaver. Altså, hvis du tar det da, og så deler du det, og legger til den, så har du det. Aha. Ja, da ser du hvor lett det er for meg. Hvorfor snudde han seg vekk? Ville han ikke ha hjelp? Ble han sur? Når du skryter over hvor god du er foran andre, kan de tenke at du er arrogant og ubehagelig å snakke med. Maria, får du til 9B? Jeg skjønner ingenting. Du har sikkert løst den for lenge siden du elsker matte. 9B? Ja, den fikk jeg til, men jeg kan vise deg.
Altså, hvis du tar den, og så deler du på der, og legger til den. Aha, takk. Ingen problem. Så gøy at jeg har et mattegeni som kan hjelpe meg. Det er bare å øve, så blir du snart like flink som meg. Når du er audmyk, har andre mer respekt for deg. Folk vil at du er mer likeverdig, og ikke bedre enn deg. De vil da synes at det er kjekkere å være sammen med deg. Ja, så det var et eksempel. Så det er jo 63 av de videomodelleringsfilmerne som ligger inne i Vimo nå. Mm. Så i forhold til oppskrift, det tenker jeg at det er veldig kjent for veldig mange som har jobbet med autismegruppe i hvert fall, i forhold til det med sosiale historier, som bygger på da Carol Gray. Og det som er en fordel med oppskrift er at det er veldig anerkjent og effektivt. Mange er kjente med det. Det er en konkret oppskrift på hva eleven skal gjøre i en spesifikk situasjon. Igjen, den er visuell, den er konkret, det er en korte tekst. Og det ligger masse eksempler på sosiale historier på både nett og hefter som er skrevet og bøker. Og blant annet Spiss Forlag har jo gitt ut noen hefter eller bøker. Ja, de har jo også lagt et CD der en på en måte kan laste ned eller se på sosiale historier. Ja. Og så er det at en kan lage egne oppskrifter med egne bilder, for igjen så er jo det som ligger i Vimo er jo et eksempel, det er en måte å bygge det opp på. En kan bruke deg, eller en kan lage egne sosiale historier. For det som er viktig i forhold til sosiale historier, er jo det at eleven må ha en eierskap til historien. Ulempen sånn i forhold til Vimo da, er jo at kanskje de ikke kjenner seg igjen i den situasjonen i oppskriften i Vimo, eller igjen, utfordringer med at det kan være for barnslig, eller det kan være for avansert. Så her er jo da et eksempel i forhold til hvordan oppskriftene ser ut i Vimo. Her er det igjen da bilder, sånne tegneseriebilder som er lagt av Lishua. Så det er billedserie, der for de som har brukt Vimo i stund, så har jo ikke det vært noe der. Men nå begynner det å komme inn bilde for bilde, så nå er det lagt inn bilder fra ferdighet nummer 1 til 11, som er helt ferdige nå. Og det kan vi jo si at dette bygger jo på Jed Baker sine billedbøker som han har lagt. Han har lagt 2 stykker, på mer barneskotrinnet, og så har han lagt 1 bok for ungdomstrinnet, men som bygger igjen på disse 70 ferdighetene han har i Social Skills Training-manualen, boken sin. Det som er forskjellen her, at Jed Baker han har valgt å gå ut på en skole og ta bilder av elever i naturlige situasjoner. Vi har valgt å gjøre de da mer sånn der en tegneserieaktig. Men fordelen med billedserie er at den er igjen, visuelt. Det kan bli brukt som støtte til forklaringen, at når en forklarer ferdigheten, så kan en hente fram billedserien og så se litt konkrete bilder mens en forklarer. Han viser rett og gal bruk av ferdigheter. Noe som er målet med det er at en skal jobbe med den sosiale forståelsen i spesifikke situasjoner. Han inkluderer tanker og følelsene til personene for å trene og ha fokus på det med mentalisering, som en vet er en utfordring i forhold til autismespekter. Og at bildene gjør det abstrakte litt mer konkret. Ulempene er at, igjen, bildene kan bli for barnslige eller avanserte. Her må en igjen tenke på den gruppen som en har. Situasjonen i bildet er ikke aktuell for den eleven. Der kan igjen denne utfordringen i forhold til den konkrete forståelsen og repetering og ting som ikke passer den eleven, vil ikke han jobbe med eller se på. Og det kan også være utfordrende i forhold til generalisering fra bildet til naturlige situasjoner. Det som jeg ikke skriver her sånn i forhold til fordel er jo det vi skal komme nærmere inn på senere, hva det innebærer det med huskekort, men bildserie kan jo også bli bygd som et huskekort som eleven kan ta med seg ut i naturlige situasjoner. Så her er jo et eksempel da, som er lagt inn i Vimo nå. Det er på ferdighet nummer 1 i forhold til det å holde passende avstand. Og da ser han at jenta her er litt sånn, synes det er ubehagelig, tenker, han står for nært, det er ubehagelig, mens han snakker og ser ikke på en måte hennes reaksjon da. Mens på neste bilde da, som da er rett, så har de passende avstand, begge blie, og begge er i på en måte en god samhandling der da. Så her kan jeg liksom diskutere litt, sånn skriver de ut, tegner, skriver, jobber med bildene da, for å øke den sosiale forståelsen, og jobber med det som er mentalisering da.
Så man bare gir tilbakemelding på de bildene der. Men det er veldig nytt, ja. Så er det rollespillaktiviteter. Det er også hentet fra manualen til Jed. Og det er, fordelene der er jo at eleven får trent på ferdigheten i trygge omgivningene. Han får trent på ferdigheten med en trygg voksen, altså en person, altså om det er spesialpedagog, det er lærer, det er foreldrene, de som øver med han. Det kan inkludere andre medelever. Veldig mange av rollespillende aktivitetene i Vimo inkluderer andre elever, sånn at du kan hente deg inn og så øve på ferdigheten. Og det vil jo igjen da øke den generaliseringseffekten til andre situasjoner. Det kan være motiverende og morsomt. Det veldig mange kjekke aktiviteter der. Og det ligger veldig mange forslag til rollespillaktiviteter i Vimo. Under hver ferdighet så er det i bolken rollespill, der er det legnet opp ulike situasjoner som den kan spille gjennom, eller det er aktiviteter som den kan gjøre i lag med andre for å ha fokus på den ferdigheten. Men der kan den jo supplere på selv med tingen har selv i repertoaret sitt, eller finne frem til andre ting også. Mm. Dette er jo bare igjen forslag fra vår side og Jeds Bakersens side. Ja. Så er det jo det at ulempen er jo kanskje at eleven ikke vil være med på rollespill. Det kan være vanskelig å inkludere medelevene i aktiviteter og rollespill. Det ser vi jo at jo eldre eleverne blir, jo mindre kan vi ta andre elever ut og inkludere dem i treningen. Og noen av forslagene til rollespillaktiviteter kan kanskje bli for amerikanske. Men der snakker vi om å bruke fantasien eller reelle situasjoner for den eleven. Ofte så ser vi at det for den generaliseringsbiten, at det kan være lettere å bruke situasjoner som lærer eller foreldre eller andre medelever har observert og bruke deg og rollespille deg eller rollespille lignende situasjoner enn å bruke det som ligger der. Men det som ligger der ligger til hjelp for å både øke fantasien og kreativiteten og alt. Og igjen utfordringen da i forhold til at noe kanskje ikke passende for enkelte da. Så her er liksom hvordan rollespillene er lignet opp i Vimo under hver ferdighet da, så ligger det. Hvordan øver på ferdigheter sammen med eleven, og så ligger det forslag. Og så ligger det også referanse til boken til Jed, dersom man ønsker å lese mer om det. Så er det visuelle teknikker. Det også er veldig nytt for de som har brukt Vimo lenge, så er visuelle teknikker noe som vi nylig har lagt inn. Det henter litt fra en bok av Rebecca Moyes. Hun er lærer og har jobber med å finne veldig mange visuelle teknikker som kan være bare morsomme og kreative og kan være litt motiverende for elevene i forhold til å trene på sosiale ferdigheter. Og igjen, det er jo den visuelle effekten igjen. Det kan være morsomt. For den ene er for eksempel når du øver på det med avstand, passende avstand til samtalepartner, så er det det at å ha hatt en aktivitet der alle går kanskje i en stor gymsal, de har en rockering rundt seg, og så skal de starte en samtale med å styre rockeringen rundt i gymsalen, for da hele veien se hva som er passende avstand. Eller du har den at de skal øve på blikkontakt, eller det å ha blikket i denne regionen når de snakker med andre, og da hatt et klistermarke i pannen. Jeg har hatt en hele klasse som har gått med klistermerke fordi den ene eleven skal øve på hvor han skal ha fokus når han skal starte samtalen med andre. Så der ligger det noen litt morsomme og kreative måter som man kan bruke da, både med å inkludere andre hjemgamle eller eleven kan bruke det. Og det som er at du får eleven et konkret og visuelt holdepunkt så han kan ta med seg ut. Ja. Ikke det at han skal ta med seg rockerungen ut i friminuttet, men han har noe så visuelt som han kan huske på. Minne han på. Det kan inkludere andre medelever en fordel. Og så er det det at det er felles fokus med andre. Le og lær i lag. Og der er det jo sånn, som står på ulempen her, da, er at vi har ikke så mange sånne visuelle teknikker i Vimo enda. Vi har noen, men her også, vær kreativ og kom gjerne med tips hvis det er noe dere ser som dere har brukt eller som har funket, som jeg kan eventuelt legge inn. Ja, for det sa vi kanskje ikke helt i starten, men det der med at Vimo er jo på en måte et litt levende produkt, som, altså, ja, hvor fort det går alt det der, men i alle fall målet vårt er jo at vi hele veien skal på en måte supplere inn i Vimo med ting vi kommer over av ulike gode teknikker vi erfarer i hverdagen vår, eller hører om, som vi tenker kan være bra. Sånn at det gjelder om å følge med. For plutselig så kan det ligge et eller annet nytt der. Ja, i hvert fall innimellom. Plutselig er det en endring. Ja. Så, Og der er jo sånn at vi tar veldig imot tips fra dere som jobber med det og bruker det mye i praksis. Ja, for jeg tenker det er kjempebra hvis andre der ute også ønsker, eller vil dele med alle i Norges land, for å si det sånn, gode teknikker. For mål og mening her er jo at vi skal hjelpe barn
uansett håper å si, hvor de er i landet, i forhold til å få en bedre hverdag, og det å samhandle bedre med andre barn da, og voksne. Ja. Så del gjerne. Del gjerne. Ja. Ulemper er jo at eleven kan kanskje synes det er dumt, eller at det kan være vanskelig å få med andre elever, men til nå så har det egentlig, for dette det er jo kanskje noe som vi bruker mest kanskje på barnetrinnet, og der har det egentlig vært ganske godt mottatt, sånn sett. Jeg synes det har vært kjekt å være med. Og det må man jo si, som kommer jo nærmere inn til det vi snakker om elevtrening også, men det har vært veldig sjelden at det har vært utfordrende å få andre medelever med. Ja. Altså, de har synes at det har vært kjekt å få litt mer informasjon og kunnskap og være til hjelp. Ja. Og det er jo, ja, for det er litt sånn, det er klart det er størst fordel der i barneskolen, 6-12-13 år på en måte, vi ser jo helt klart det. Men samtidig så har vi hatt god nytte av det også med eldre ungdom, både på ungdomsskolen og i den videregående skole. Og, men du må jobbe på en litt annen måte. De må ha, altså de må få informasjon, de liker lite å bli forklart liker de, men ikke det å på en måte bli tredd ned over hva de skal gjøre, men det å de lytte til gode innspill, og så ser vi da at de sier gjerne ikke at de helt blir med på dette med en gang, men så viser det seg litt på sikt at jammen har de tatt til seg det vi har snakket om allikevel. Men det er noe med at de liker mest, og at de kommer litt mer med det selv. Ja. Ja. Så, men det går helt fint å bruke det for eldre og ungdom også. Selvkontroll, det er jo en, egentlig en veldig god innlæringsteknikk, men han er, kan, noen kan synes at han er litt sånn komplisert og tidskrevende, men det positive er jo, med selvkontroll er jo at eleven blir bevisst og har fokus på en bestemt adferd. For det som selvkontrollprosedyren går ut på er jo at vi ser en type adferd, for eksempel i klasserom, at det kan være vanskelig å følge med, og det kan være vanskelig å følge beskjedene, for eksempel. Og så er det det at en setter de to punktene opp, følger med i timen for eksempel, eller følger beskjedene. Og så tenker man at okay, han detter veldig ofte ut av undervisningen, så man tenker at her må man ganske ha hyppig kontroll. Så da er det det at okay, hver femte minutt skal eleven få et signal, og på det signalet, hvis han utfører ferdigheten, da, at han følger beskjedene eller han følger med i undervisningen, så får han ja. Da skal han krysse av på ja. Gjør han det ikke, så får han nei. Og hvis han får x antall ja, så vil han da utøve en belønning. Men det som er positivt her da, når han har den type selvkontroll, er at eleven sitter hele veien og er bevisst, for han aner ikke hvor tid signalet kommer. Vi har sagt det skal komme hvert femte minutt, men ikke til han. Det er en avtale som vi har hatt. Så han vet bare plutselig så kommer signalet, så det er god, han må hele veien sitte og regulere og være bevisst på den adferden, fordi han vet ikke hvor tid det kommer. Jeg sier alltid at det minner litt som om å kjøre på en sånn her gjennom en tunnel der du vet det er 4 fotobokser, men du vet ikke hvor de er, så du må hele veien regulere fartsgrenser for at du ikke skal bare øve i det fotoboksen er der. Det som er positivt er at eleven blir mer selvstendig. Eleven blir inkludert i egen plan, for her er det jo snakk om å lage plan i lag med eleven. Du har evalueringer i lag med eleven, for du har møter etterpå der lærer sier, ok, du hadde 4 ja. Nei, jeg hadde 5 ja. Nei, du hadde 4 ja. Da er det lærer sin registrering som er fasiten. Og i tillegg til at de setter opp da, og utøver da, belønningen i timen. Det reduserer voksenkontroll og mas, altså det vil si at du må ikke hele veien gå bort og si, nå må du følge med, nå må du gjøre sånn, nå må du starte på oppgåret, sant? Men du har det skjema, og du kan gå bort og bare gi et lite signal på pulten. Det som er positivt da, er at det har vist god effekt, generaliseringseffekt til andre situasjoner, fordi at eleven blir så bevisst på å ha fokus på den ferdigheten eller den adferden, at vi ser at det faktisk har hatt en overføringsverdi på den samme adferden i andre situasjoner da. Ulempen er at det kan være tidskrevende, fordi at lærer skal lage denne planen, lærer skal på hele veien på det signalet gå bort og gi, på det tidspunktet gi et signal til eleven. Han skal også registrere på sitt skjema om det var et ja eller nei i den situasjonen. Og så har du jo da andre elever du også skal ta deg av. Så sånn sett kan det bli litt sånn tidskrevende. Og det med tett oppfølging. Det kan være stigmatiserende med et ark på pulten, dersom man bruker det arket som ligger i Vimo, og at kanskje ikke teksten i det arket er passende for den eleven. Men da ligger det et tomt skjema under ressurser som man kan skrive ut, og så kan man skrive inn selv de målene eller den adferden eller ferdigheten man ønsker å jobbe med.
Men her er det også å være kreativ og bruke andre registreringsmetoder, sånn som for eksempel en sånn håndteller som de bruker på flyet for å telle, at man kan trykke ja for hver gang man utfører til adferden, eller sånn som man har nevnt før i forhold til det med armbåndet, registrere perler for hver gang, hvis at den er i mer sånn situasjoner der det er vanskelig med et ark. Her er det igjen å være kreativ innenfor prosedyren. Så her er jo da et eksempel i forhold til det selvkontrollskjemaet som ligger i Vimo. Og det er jo det at det har som mål å gjøre eleven mer bevisst på den ferdigheten han trener på via registrering, og at på signal for lærer skal eleven registrere om adferden til stede eller ikke. Og dette da genererer i en belønning. Og det som en ser i forhold til overføring fra skole til hjem, er at vi ser at det ofte er en fordel at belønningen blir gitt hjemme. Elevtrening. Det har vi hatt mer og mer fokus på i vår vei. Ja, og vi ser at det har en utrolig god effekt. Ja. Så det kan vi ikke få skryte nok av. Men elevtrening har jo den fordelen at det øker sosiale mulighetene til eleven i naturlige situasjoner. For jo flere elever som får informasjon, får kunnskap, er med i den sosiale treningen, og tar mer initiativ mot eleven, jo flere muligheter vil han få i det sosiale rommet. Og ikke minst det jo at medelevene får kunnskap av hvordan de kan møte barnet med autisme. Eller det barnet som har det sosiale vanskene. For det er ofte det som skjer. Det vi ser er jo at medelevene ønsker jo gjerne å være til hjelp og støtte og samhandle med barnet med autisme. Men de kommer litt kort. Fordi at de misforstår gjerne hverandre, og barn med autisme sier gjerne nei hvis at de får spørsmål om å være med i leken, og så gir de andre ungen opp. Sånn at de og medelevene trenger kunnskap og ferdigheter hvordan de skal møte barnet på en best mulig måte. Ja. Hvorfor sier han nei? Hvorfor avviser han oss? Hvorfor vil han ikke være med? Og at kanskje det er da. Jeg hadde elevtrening i en klasse, og de fant jo ut at oi, altså det er derfor han ikke alltid vil være med i slåball, for det er jo 20 stykk, og det er baller, og alt er kaos. Og så sier ja, det kan være at det er kanskje derfor han sier nei. Ikke det nødvendigvis dere, med den aktiviteten dere foreslo. Ja. Så det er to parter som møtes, som må få hjelp til å forstå hverandre i samspillet. Ja. En annen fordel er jo at eleven får trene på ferdigheten i lag med andre elever, som da har fått en forståelse og kunnskap om autisme. Eleven, ikke minst, får støttespillere ute i friminuttet, på grupper eller i klasserommet, som kan hjelpe han, veilede han litt. Medeleverne får informasjon om eleven og ASD, og lærer seg teknikker for hvordan de kan samhandle med eleven, sånn som Ingeborg sier, med to verdener som møtes, og vi må møtes på midten. Det er naturlig motivasjon fordi eleven blir belønnet med å bli inkludert i leken, og han opplever mestring i de sosiale situasjonene. Det øker generaliseringen fordi i treningen så trener han i lag med medelevene som han skal bruke ferdighetene i lag med. Og elevtrening har bedre effekt enn en-til-en innlæring med en voksen. Og ikke minst at med å inkludere elevene gir deg litt mer roller, så reduserer det også voksenstyringen. Og det er jo det de ungene vil. De vil jo ha samspill med sine jamgamle. Altså, det er det de ønsker. Men det er der de, håper jeg, ikke får det helt til da, på et vis. For vi ser jo det mer og mer i praksis nå når man begynte å inkludere mer elevtrening og bruke dem sånn som mer legoterapi, som vi skal snakke litt om og etterpå, er jo det at det er gått mer og mer vekk fra disse herrene belønningssystemene, fordi at belønningen og motivasjonen ligger egentlig i å bli inkludert, og i å mestre det sosiale samspillet i lag med andre. Det er motiverende nok. Det er det som er viktig. Ulempen er jo at en trenger flere elever å spille på, hvilket som sier sånn, ja, 4 til 6 elever, fordi at det skal ikke ligge et stort ansvar skal ikke ligge på en elev. Så kan det hende at det er sykdom, at noen er vekke, og så er det noe med at de må være et litt team, at de må være litt store støttegrupper. Og vi ser jo igjen da, på ungdomsskolen, at det blir vanskelig å gi sånne oppgaver til medeleverne når de blir eldre og vanskelig å få med. Det er ikke umulig. Det er ikke umulig. Nei, men vi har fått det til der også, men vi ser bare at det kan være en større utfordring. Så i Vimo da, så ligger det jo et forslag til et undervisningsopplegg til medeleverne da, der lærere kan ha undervisning og opplæring med medeleverne, hva han kan si, hva som blir hovedteknikkene til eleverne. Det blir ute i naturlige situasjoner, så skal dere forklare, dere skal vise, og dere skal skryte. Skryt for deg er helt fantastisk. Det er det som er topp for eleven.
Og så er det jo egentlig bare å bruke akkurat den samme forklaringen på ferdighetene til elevene som en bruker til eleven med autisme. Og så viser de jo litt videomodelleringsfilmer i forhold til dette. Be om tips fra medeleverne. Hvordan ser dere at denne eleven gjør dette i friminuttet? Er det noen konkrete ting dere gjør så dere kunne lært videre til han? Og så de jo kan være med litt rollespill, altså... Nå er eleven der, han sitter alene, hvordan kan dere få han med, hvordan kan dere spørre, hvordan kan dere få kontakt med han? Og at de da spiller ut dette, før de da får konkrete oppgaver ute i naturlige situasjoner. Og det er utrolig mange fantastiske medelever der ute som er med, som tar denne oppgaven veldig seriøst. Og vi har jo alltid som en sånn policy at vi synes vi skal spørre foreldrene til medeleverne om det er greit at de får en liksom ekstra rolle. Og det er de fleste foreldrene veldig positive til. De ser bare nytte av at de kan lære seg å gi hjelp til andre med spesielle behov da, og få litt mer kunnskap om det. Så det er veldig bra. Så her skal vi jobbe litt mer med dette her undervisningsprogrammet, men det er det som ligger der nå enn så lenge da. Så det er Lego-based therapy. Enda en til ting som vi bruker bare mer og mer. Ja. Og det er populært også oppe i ungdomsskolen. Ja, det er faktisk. Det er en suksess. Ja. Men fordelene med Lego-terapi, nå er det kanskje noen av de som hører i dag som var med på lanseringen også, og hørte Daniel Goff snakke om dette. En veldig engasjert mann. Som vil gjerne promotere dette. Men fordelen er jo det at inkludere andre medelever. Og at Lego ofte er en stor interesse for veldig mange innenfor autismegruppa. Det er en motiverende aktivitet. Det er felles glede og fokus. Det er noe eleven får gjort i lag med andre medelever. Det er strukturert og konkret. Det er tydelige roller. Det er tydelige regler for gruppa. Og vi ser at det, når elevene har deltatt i mange av disse Lego-gruppene, så ser vi at det blir overført til andre situasjoner. At de blir litt tryggere sosialt. Og så er det jo det at Lego-terapi er en ting, men det kan byttes ut med andre ting. Nå har vi blant annet foreslått sånn i forhold til matlaging. Alt som har oppskrift og har noen ulike produkter og må gjennomføres på et eller annet vis, kan en bruke disse prinsippene med. Så du har en oppskrift for maten, en har ingrediensene, og man har en som da skal røre dette sammen og lage det. Så her igjen, vær litt kreativ innenfor prosedyrene som ligger i Vimo. Men på en måte, altså utgangspunktet er jo litt interessen til barn med autisme da, at det er noe som er positivt og på en måte gir glede. Ja. Og så er de på hvert fall det med Lego, så er de virkelig på sin hjemmebane, mange av de. det er jo derfor det har blitt Lego, fordi at Daniel Goff så at hver gang han fikk elever inn på sitt kontor, så han at de bare tok en liten usving rett ned til lekebordet. Der var det en Lego, og det var Lego de begynte med. Og så satte han seg bare ned med de, og så bare begynte han å lese bruksanvisningen. Og så begynte han å bygge, og så plutselig så var han i en samhandling som han ikke hadde fått tidligere. Og så merket han da at de andre eleverne, når det kom inn en ny gutt, så sa han, ok, Kim har bygd dette, han har gjort det sånn og sånn og sånn. Og da så han da at de begynte å bli interessert i det som de ulike hadde bygd. Og da tenkte han bare, ok, kanskje jeg kan sette i sammen disse. Og det var litt sånn der bakgrunnshistorien for legoterapi da, så nå begynner jo å bli større og større i flere og flere land. Ulempene er at det kan være vanskelig for dem å holde seg til si oppgave. Veldig mange vil bygge. Men der har vi funnet ut at da kan man bare inkludere den andre ferdigheten, det å inngå et kompromiss, eller det å holde seg rolig. Ja. Det kan utfordre å få til med eldre elever, det har vi jo snakket om. Og det kan være kostbart dersom eleven, mange elever vil kanskje ikke ta det Lego-set en gang til, og da må vi gradvis kjøpe mer og mer Lego. Men her er det jo på en måte kanskje mange skoler som har dette med teknikk-Lego. Så har kanskje litt sånne ting liggende, eller at de kan lage egne oppskrifter og bare tegne en figur og ha en sånn grunnpakke med Lego, og så bare lage masse utifra det. Men igjen, ser jeg veldig god effekt av det, og elever som gleder seg til de dagene det er legoterapi på timen. Og det her har det jo ikke vært vanskelig å få med elever. Nei. Men det er jo når en skal dele det opp i disse grupperne, en ser hvor komplisert det faktisk er å bygge med Lego. Ja. En skal samarbeide om det. Men det som er en annen så positiv ting er at en får jo trent på utrolig mange ferdigheter i en sesjon. En får trene på det å lytte, det å løse et problem, det å bruke ikke-verbal kommunikasjon, det å bruke verbal kommunikasjon, spør når du ikke forstår, og turtaking, og ikke minst det sånn i forhold til å holde seg rolig hvis at det er vanskelig å
og ikke helt følger disse reglene. Så her får en på en måte, det liksom litt sånn kinderegg opplevelse. Det mange ferdigheter, og det konkret og tydelig, og det veldig motiverende. Så her ligger det jo også i Bibo, så ligger det jo en side til The Brick of Autism, så er jeg nettsida fra England, fra Gina Gomez, som har startet en sånn, driver med veiledning og kursing i forhold til legoterapi da. Så masse spennende videoer og artikler og sånt å hente derfra også. Og her er jo bare disse rollekortene da, som ligger i Vimo, som man kan da skrive ut og legge foran elevene, sånn at du har den visuelle støtten da, til hva rolle har jeg, og hva er det som er min oppgave, og hva er det som er reglene. Og så kan man bruke deg som lærer da, og stokke deg, og så får de velge nye roller etter hvert. For det er liksom meningen at man skal bytte på disse rollene, og at man skal bytte på medelevene. Men gjerne i starten så kan det være lurt at det er noen elever som eleven er trygg på. Helt til han får en sånn solid trygghet i å være i disse legogruppene. At han kan jonglere med både folk og roller. Så det husker kort. Igjen, det visuelt. Går veldig mye igjen. Det er lett å ta med seg. Konkret og tydelig. Motiverende med en bilde av særinteressene. Så er det jo en sette Eliza som skrev et hefte i forhold til Power Curls, der hun har litt mer sånn superheltfigurer på disse, som minner elevene om å være en superhelt og huske denne ferdigheten og bruke den i naturlige situasjoner. Et huksekort kan være hva som helst. Det kan være et objekt, bilde, armbånd, stein. Jeg hadde en som gikk med en sånn binder så lett langt i lommet, så han kjente prestet litt inn mot låret, så minnte han på at han skulle spørre om andre ville leke når han var ute i friminuttet. Så her igjen er liksom kreativiteten, men det er noe med å, for å redusere voksenstøtten og gi litt mer oppgaver over til eleven, så er det noe med at han kan ha en liten ting som bare minner han om det som han jobber med. Og igjen den dialogen med ungene da, i forhold til hva de selv tenker kan være gode huskekort. Hva er det som kan minne de på? Eller om det holder at de ser kortet, eller ser en videomodelleringsfilm, eller ser billedserien før han skal ut i friminuttet, og det er nok at han trenger ikke noe fysisk med seg ut, men han trenger en påminning bare rett før situasjon, eller en oppskrift. Da kan han bruke alle ting. Ulempen er jo, hvor skal jeg legge kortet, hva skal jeg ha med meg, hvor som er praktisk, kan jeg ikke ha noe å ha det på, de kan glemme kortet, og at det kanskje også krever voksenstøtte eller påminning i forkant. Altså du krever påminning av påminningen. Og jeg tenker det er jo dette med huksekort, altså jeg tenker i den, for nå er vi til den naturlige situasjonen når de skal ut i friminuttet og faktisk, den ligger jo under gjøre, og gjøre aktiviteten, holdt jeg på å si, og det er jo gjerne der det er mest utfordringer, fordi det å bli forklart ferdigheten, det å bli vist den, det å bli rollespilt eller være med i rollespill i trygge omgivelser, det går ofte greit. Men det er når de skal ut i friminuttet og prøver seg virkelig, det er da, og det er da de virkelig trenger støtte, på en måte, sånn at de fort kan få litt påminning eller litt støtte og hjelp hvis de ikke klarer å komme i gang. Det er mye stimuli, det er mye folk. Ja, så det hjelper ikke bare å trene på dette inne, og tro at det da løser alt seg når de skal ut. Det er virkelig da de trenger støtte i friminuttet til å få dette gjennomført. Ja. Og det er jo der både huksekort og det med elevtrening blir utrolig viktig. Og ikke minst det som jeg skal si om her, i forhold til det med informasjon i klassen, det er jo litt sånn som Jed Baker sier at det er ikke bare eleven med autisme som trenger å øve og trene på sosiale ferdigheter og tilpasse seg andre. Det gjelder like mye medelevene. Og det er sånn som han skriver at all too often we strive to fix the child with a disability and virtually overlook the typical peers who may be ignoring, teasing or rejecting the child. Så her er det på en måte en toveis bit her som vi må ta hensyn til. Og det som medelevene trenger å få informasjon om er jo om autismespekterforstyrrelse og den eleven, for vi vet jo det at de er ulike, alle som enhver, så det er noe med å tilpasse diagnosen til den eleven det snakker om. Og så gir de litt informasjon om hvordan kan dere hjelpe, altså bruker de teknikkene da, forklar, vis og skryt i naturlige situasjoner. Hvordan kan de inkludere eleven? Altså lærer de litt om at det kan være vanskelig for ham for blikkontakt, det kan hende han sier nei, men det trenger ikke handle om at han avviser dere eller ikke vil, det kan handle om leken dere foreslo for eksempel, eller at han rett og slett er sliten og trenger en time-out. Altså det å lære de tingene der. Og så er det jo det, hvem voksne, hvem kan vi få veiledning og støtte fra dersom vi ser en situasjon, eller dersom vi trenger hjelp, eller vi ikke får det til. At det er medeleverne også har en lærer, eller en spesialpedagog, eller assistent, som på en måte de kan spørre om hjelp.
Og det at de trenger å få konkrete oppgaver i konkrete situasjoner. For eksempel, nå skal du være på grupper med han, da må du liksom hjelpe han å inkludere seg i på en måte gruppeaktiviteten, gi han en konkret oppgave, være tydelig med hva nøyaktig hans rolle i denne gruppen. Mm. Og siden i Vimo da, under ressurser, så ligger det ulike informasjonsskriv, inkludert aktiviteter, som kan hjelpe lærere med å gi informasjon i klassen mm. Vimo. Det ligger oppskrift klart der, med ganske kjekke aktiviteter egentlig. Mm. Mm. Som liksom veldig viser egentlig hvordan det er for den autisme å være ute i sosiale situasjoner. Da. Mm. Bare litt når vi er inne på det med at det er ikke bare barn med autisme som trenger på en måte hjelp til å få til et bedre samspill, men vi vet jo også at flere og flere lærere bruker faktisk Vimo, eller teknikker i Vimo i fellesundervisning til hele klassen. Mm. Fordi at det er ikke bare barn med autisme som trenger sosial ferdighetstrening. Mm. Sant? Sånn at det jo er, og da tenker jeg også at barnet med autisme kjenner kanskje litt mindre på at dette er bare meg som må øve på, men at dette er faktisk noe alle ungene, mm. alle elevene trenger å øve på. Så det er jo, for jeg tror nok at mange barn, altså alle barn trenger å få input og innspill på dette med de sosiale ferdigheter, og i hvert fall i denne tiden vi lever i nå, mm. apropos sosiale medier og alt det der som foregår der, som er et eget kapittel for seg selv, men det å styrke elevene på sosiale ferdigheter, hva som er smart og lurt å gjøre for at det skal få til et godt samspill, det tenker jeg er bra. Mm. Mm. Ja. Absolutt. Så er det jo sånn, nå har vi jo på en måte, vi har kartlagt, vi har lagt en atferdsplan, ja. Vi har velt ut ferdigheter utifra atferdsplanen, vi har sett på metoden, vi har velt innlæringsteknikker, gått gjennom ja. Deg, så har vi startet den sosiale treningen. Nå har vi trent sosiale ferdigheter en stund, og da er det jo det med evaluering og progresjon. Ja. For kanskje stemte ikke atferdsplanen vår i det hele tatt. Kanskje var ikke det ferdigheter den eleven trengte. Kanskje det var noe miljøtrening. Eller kanskje var det feil ferdighet vi satt i gang. Ja. Altså det er litt viktig med å ha hele veien den evalueringen og progresjonen. Den progresjonen og evalueringen som vi har i Vimo enn så lenge er jo basert på observasjon. For en har en progresjonsgraf som en setter opp en dato, en har observert eleven har sett som mål at vi skal øve på det med å starte en samtale og det å lytte til andre. Og så han ser en dato, og så kan en da registrere hvor mange ganger starta den eleven en samtale i dag. Og så legger han til. Og så neste dag gjør han det samme. Hvor mange ganger starter han en samtale i dag? Og så legg til. Så vil jo denne grafen da danse oppover eller nedover. Alt etter hvor mye progresjon det er i ferdigheten. Og i forhold til om det også, men sånn i forhold til å evaluere om det var den ferdigheten som var gjeldende, der har vi ikke akkurat noe enn så lenge. Så det må på en måte gå igjen tilbake igjen til atferdsplanen, da, og lage en ny atferdsplan, og eventuelt da starte en ny innlæring av en ny ferdighet. Men dette er liksom den progresjonsgrafen vi har enn så lenge, som er da basert på observasjon i naturlige situasjoner. Mm. Mm. Det er ikke noe mer sånn kartlegging. Sånn så er det som vi skriver her, at vi er åpen for forslag i forhold til utvikling av den delen av verktøyet også. Mm. Yes, men ja. Da tenker vi at vi skal gå litt inn i Vimo. Det var litt sånn om teorien bak. Er det noen spørsmål hittil? Nei, ingen spørsmål. Ingen kommentar eller spørsmål. Nei. Klinken er klart. Nei, vi vil gjerne ha både, jeg håper å si, ris og ros og innspill og hva det måtte være. For vi er litt sånn der en, eller vi, ja, vi har vel, vi må jo si at vi har jo fått en del positive tilbakemeldinger, men for all del, det kan jo hende at noen ikke synes det er så bra å komme til på seg, eller ja, noe som kan endres på, eller... Mm. Så at vi ønsker gjerne tilbakemeldinger, altså. Det, mm. For igjen så er det jo det at det er et levende produkt, ja. Samtidig som vi vet at det er ikke perfekt. Nei, nei. Men det er på en måte komplett med at det har en metode, og det har såpass mange innlæringsteknikker mm. som har vist seg å ha evidens i forhold til autismegrupper. Mm. Og det har på en måte med alle komponentene som har vært til stede i innlæring av sosiale ferdigheter. Mm. Men det er sikkert flere ting vi kunne lagt til, og det er kanskje noe vi kunne gjort annerledes. Så igjen så er det et levende produkt, og det er sånn som Ingeborg sier, logger du på det i dag, så det blir ikke en endring i morgen, kanskje. Forhåpentligvis er det bedre. Mm. Ja, den. Kan, hvis jeg har noen spørsmål, så er det en live chat her.
Så en da kan trykke på og stille spørsmål i forhold til det som har med vi må gjøre. Mm. Ja. Den kan også sende mail. Mm. Ja. Men sånn ser det ut når du kommer inn i Vimo. Så her ja. Har du da innholdet som har gått gjennom i dag, altså om programmet. Her ligger jo da kartleggingsskjemaene. Med alle 70 ferdighetene. Ja, alle 70 ferdighetene. Og her er liksom den pilen som jeg da forklarte, at her kan du da finne og legge da kartleggingsskjemaet enten til Kristoffer eller Ludvig her, som ligger inne her. Ja. Og her har jo da kartleggingsskjemaet til elev, som er litt sånn spørsmål. Og her er det liksom i forhold til hvor ofte han vil være sosial. Ja, ja. For det, jeg tenker det er jo kjempeviktig. Fordi altså, vi som foreldre, lærere og andre øvrige, vi ønsker jo så gjerne at disse ungene skal være så sosial og være med og inkludert. Og det er jo flott. Mm. Men igjen, hør med den som har skoen på. Hvor mye sosial vil han være, faktisk? De fleste, min erfaring er at de fleste ønsker jo å være sammen med andre, men i hvilken grad og på hvilken måte, det er viktig å få fram. Ja. Absolutt. Ja. Og her igjen, pil, kan knytte da kartleggingsskjema på Kristoffer og Ludvig, og det vil da legge det seg inn i den eleven sin profil. Før en på en måte oppretter en elev, så kan en jo også bare se gjennom hva ferdigheter er det som egentlig ligger her, bare for å lese litt gjennom hva, okay, hva går den ferdigheten ut på? Kan det være aktuelt, eller var det ikke helt det jeg tenkte? Her kan en på en måte lese seg litt gjennom og gjøre noen tanker før en eventuelt. Og hvis en lurer på hva en mener med den ferdigheten i kartleggingsskjemaet, hva ligger de og lytter til andre? Og en da kan gå inn og se at det handler om blikkontakt, det handler om å stå stille, det handler om ikke å avbryte. Så tenker jeg, ok, ja, da var ikke den aktuell allikevel, for eksempel. Eller jo, den var veldig aktuell. Så her kan en på en måte kartlegge litt. Så det blir jo også litt kjent med ferdighetene på en måte. Ja. Ja, så er det vel et par, jeg husker ikke helt i farten hvor mange sier, men som vi ikke har gjort så veldig mye med. Ja, det å be andre ut på date. Ja, for eksempel å be andre ut på date. Vi har ikke hatt så stor fokus på den akkurat enda, men kan komme etter hvert. Ja, ja. Det er sant. Ja. Ja, så her ligger jo metoden selvfølgelig, forklaring, modellering. Her står det bare pitt litt sånn tips i forhold til hvordan en kan gjøre forklaringen gøy eller og visuell. Og her er jo modellering, så bare står det litt om hva for noen teknikker vi tenker som kan være greit i forhold under modelleringsbiten. Det med videomodellering, oppskrift og billedbøker eller billedserie. Så det er øving igjen. Hva ligger under det? Også ut i naturlige situasjoner. Hva tenker vi er aktuelle der? Og det som Jed Baker anbefaler, som jeg ikke har gjort enda i Vimo, da, men det kan godt hende det kommer inn, men forløpig har vi bare lagt inn som tekst her. Men det er jo at han lager alltid et lekseskjema knyttet opp til hver ferdighet, der eleven kan skrive på forhånd, hvem vil jeg prøve ferdigheten med, hvor tid skal jeg gjøre det, hva skjedde, og hvordan gikk det. Det er litt for å konkretisere bruken av ferdighetene ut i naturlige situasjoner, fordi, nettopp som Ingeborg sier, der blir det litt kanskje oversimulerende, det er litt mye folk, det er litt mye inntrykk, og det kan bli, fort bli mye stress, og da kan det bli vanskelig å huske på hva var det jeg skulle gjøre, og hva det jeg skulle gjøre det med, og hva skjedde, og ja. Så det er noen sånne spørsmålstyper så du kan henge det fast litt på, eller bruke det og lage ditt eget lekseskjema, det går fint. Ja, så det er bare innlæringsteknikkene her. Her er liksom bare litt sånn komponenter i sosial trening som Jed Baker er veldig opptatt av, altså hva ferdighet, motivasjon, ferdigheten, generalisering, medelever, evaluering og måloppnåelse. Hva han mener så er viktig å tenke igjennom da, når han skal starte en trening. Her ligger jo da informasjonsskrivene til klassen. Et fra barnehage opp til andre klasse, og et fra tredje klasse oppover. Så her ligger litt sånn oppskrift på hvordan en kan gi informasjon til medeleverne om autismespekterforstyrrelse og sosiale vansker. Og så her under elevtrening så ligger det egentlig bare et lite veiledningsskriv på elevtrening. Hva det innebærer, ulike tips og triks og prosedyrer i forhold til å starte med det. Og så ligger det litt sånn undervisningsopplegg da, i forhold til hva ferdighet eller hva område en skal jobbe med. Et for kommunikasjon, et for lek, et for vennskap og et for det med følelser. Og så prøver vi, skal etter hvert her og noe som skal være veldig levende, det å legge inn litt litteratur, nettsider, artikler og sånne ting, dersom det er ønske og behov for å lese litt mer om akkurat det da.
Og det samme her på selvkontroll. Ligger et tomt selvkontrollskjema som en kan skrive ut, fylle ut, utifra hva et mål en har med den eleven dere har fokus på. Litteratur i forhold til selvkontroll. Mm. Der er det Liv Wilkinson som er mest vennlig enda. Og et veiledningsskriv som forklarer litt prosedyre og... Mm. Bare tenk litt opp det. Jeg bare tenker på, vi kan jo virkelig anbefale den Liv Wilkinson, den boken ja. Best Practice Guide to Assessment and Intervention for Autism and Asperger Syndrome in Schools. Den er veldig, den har samlet i seg alle evidensbaserte tilnærminger i forhold til barn og unge med autisme inn i skolen. Da. Mm. Så hvis noen som ønsker å lese seg mer opp, så kan den virkelig anbefales. Ja. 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 Og den tar jo veldig med hvordan den kan sette alt opp i IOP-er, og hvordan den kan sette mål og evaluere. Og... Nei, veldig, veldig god bok. Mm. Og så er det jo samme i forhold til legoterapi. Veiledningsskriv, rollekort som en kan skrive ut, og da litteratur som en kan hente og lese seg litt mer på. Og så her ligger bare referanser til alt som ligger i Vimo, og så prøver vi det også, levende, lage et lite litteraturbibliotek med masse anbefalt litteratur om ulike tema, og der en også kan bruke sånn som for eksempel aktøren, eller kattkassen, eller Ivas, eller hva, og kan bruke det som et supplement i Vimo, hvis en ønsker det. Og her vil vi jo forhåpentligvis kanskje legge inn. Ja. Så i dag så ligger webinaret vårt her i dag, med påmeldingsmulighet. Og så har vi også lagt inn webinaret til Jed Baker, som skal være den 3. februar i 2021, som er i regi av Regionalt fagmiljø for autisme, ADHD, Tourette syndrom og narkolepsi, i Helse Vest og Helse Sør-Øst. Så her også er påmeldingslink til det. Og det kan vi jo virkelig også anbefale. Det, han er et fyrverkeri, apropos, i å undervise. Og guide, sånn at de som har muligheten, veldig, han er veldig tydelig, konkret og engasjert i mann, så jeg absolutt anbefaler det. Mm. Men, nå har han kommet inn i Vimo, da er det jo rett og slett, og en har elever som en ønsker å jobbe med, så er det da å trykke på opprett elev her. Nå skal jeg ikke gå gjennom hele den prosessen vi skal bruke han Kristoffer som ligger her, men en trykker her på opprett elev. Her legger han jo inn navnet på den eleven, hva klassen han går i, og tilgjengelige vekedager, det går på hva tilgjengelige vekedager er det han skal jobbe med det sosiale. Er det mandager, tirsdag, onsdag, torsdag eller fredag? Og hvor mange timer er det satt av til sosial trening? For eksempel en time på mandag og en time på torsdag. Målet med å fylle ut dette, eller hvorfor det er viktig, er fordi at vekeplanen som man kommer inn på etterpå, bygger seg opp utifra den informasjonen man får her. Her kan jeg bare skrive litt kort om eleven. Og så kan jeg legge til ressurselever, dersom man tenker å bruke elevtrening. Så jeg kan bare legge til elev, klasse, på deg som jeg tenker kan være med og bidra i forhold til sosialtreningen. Her legger jeg inn kontaktpersoner. Da kan det være greit å legge inn sånn som foreldre. Og legger inn mailadressene til foreldrene, så skal de kunne klare å logge seg inn på profilen til denne eleven etter hvert. Det er ikke helt opp og går enda. Nei. Og derfor det er også denne litt tunge veien inn i Vimo, er jo fordi at det ligger jo en del, eller i hvert fall litt sensitive opplysninger her, sånn at derfor det er disse to-faktors påloggingen, sånn at den skal sikre at denne informasjonen ligger trygt der. Og så da kommer han jo inn i, når han har gjort det, så kommer han inn i dette bildet her, som jeg viste i, så når han har lagt inn oppgaver, så vil jo oppgavene og sånt komme opp i timeplan her. Men her da vil det stått, hva ferdighet er det Kristoffer trener på? Og her er det jo den gjennomgangen vi har hatt, altså i forhold til adferden, at legge merke til at Kristoffer går mye alene, at jeg får initiativ mot andre, og vegrer seg for svaren når noen spør om han vil være med i leken. Hypoteser kan være sosiale ferdigheter, eller det kan være tilrettelegging i miljø. Og ferdigheter, det kan være å starte en samtale, be om hjelp og helse, og bli med andre i lek, og spørre om andre vil leke, og kjenne igjen andre sine følelser. Er det en idé å bruke legeterapi, kan jeg sette inn her. Så miljøtilrettelegging kan være mer organisert lek. Mindre grupper, bli tryggere på medeleverne, trygge voksne ut i friminuttet skal hjelpe. Og så her legger jeg jo det til da, de lærerne som er involvert. Legg en til lærere her, så vil jo da andre lærere også få innsyn i hva den eleven jobber med. Og her kommer da ressurseleverne opp, her kommer foreldrene opp. Og her kommer da progresjonsgrafen, som vi viste. Så
Så her kan du legge til nye ferdigheter som en ønsker å ha fokus på. Og her er da litt sånn en forsterkningskartlegging hvis en tenker at en trenger noen forsterkere for å gjennomføre det sosiale opplegget. Og her vil da kartleggingsskjema legge seg, som dere kan følge ut, og vil det lagre seg her. Både kartleggingsskjema fra det som foreldre eller lærere følger ut, og det kartleggingsskjema som blir fulgt i lag med eleven. Så nå har vi lagt en atferdsplan på Kristoffer, så da vil vi gjerne legge til noen ferdigheter på han, så da går vi gå til planlegging her. Da vil en komme her, ingen ferdigheter er valgt. Her nede står det litt bare om innlæringsteknikkene, hvis en vil ha en liten sånn update på hva det innebærer. Og så går en da på velferdighet. Så utifra den atferdsplanen på Kristoffer, så tenker vi jo det at han blant annet trengte å trene på det å helse. Og han trengte å trene på det å starte en samtale. Så da bare slide en deg over her, og trykker lagre. Da vil de legge seg inn i Kristoffers sosiale pensum. Da kommer en inn her i timeplanen. Da må en velge et tidsrom her, for hvor tid er det vi skal trene på denne ferdigheten. Kanskje vi skal begynne da den 7. i 12. eller vi kan begynne litt tidligere. 30. i 11. Vi vil ha ca. 3 veker vil vi bruke på å trene på det å helse. Innlæringsteknikkene vi vil ha, for eksempel er vi vil forklare den ferdigheten, og så har vi lyst til å vise en video til den. Det har vi lyst til å gjøre første dagen. Andre dagen så tenker jeg kanskje, ja, kanskje vi skal oppsummere litt den forklaringen, men så kanskje bruke billedserie for den visuelle støtten den dagen der. Og så andre dagen så vil vi kanskje bare se litt på bildet igjen, men så vil vi prøve oss på litt rollespill, se om hvordan han utøver ferdigheten og gi litt sånn feedback på det. Og så tenker vi at ja, kan øve litt mer på den. Og så eventuelt legge inn et huksekort der som jeg tenker han er klar for ut i naturlige situasjoner. Det er bare litt sånn eksempel på hvordan jeg kan dra. Så lager han den. Og da vil timeplanen komme øverst inn på samme side med atferdsplanen her. Så det er liksom litt sånn der en oppbyggingen rundt det. Så da har du startet det, og da vil jo også det komme inn her. Så da vil jo alle elevene deres vil ligge nedover her. Og dagens oppgave, hvis at i dag er dagen for sosial trening, så vil det ligge her. Ok, i dag skal jeg ha sosial time med han i 3. time, og i dag er det forklaring og video som står på agendaen. Og ferdigheten vi har fokus på er å helse. Og dette kan jo spesialpedagogen eller pedagogen ha lagt klart da, og gjerne en miljøarbeider komme inn og vet og ser akkurat hva er det som skal tas tak i dag. Så hvis du vil lese mer om ferdigheten, så kan du trykke her. Da vil du da komme inn i forklaringen. Og litt sånn tilleggsinformasjon i forhold til det med å skrive og tegne stegene, at en alltid må ha den visuelle støtten, at en har fokus på det. Litt referanse hvis en ønsker å lese litt mer om GED. Og så vil alle innlæringsteknikkene se tilgjengelig på akkurat den ferdigheten ligge her. For denne her vil dere se at varierer. For nå ser dere at her ligger det ikke visuelle teknikker, og her ligger det ikke legoterapi. Nei. Og det er fordi at vi da har gjort en vurdering på at det er ikke passende innlæringsteknikk på akkurat den ferdigheten. Så her vil dere se at det vil justere seg litt. Men det som ligger her nå da, er knyttet opp til å helse. Alle disse innlæringsteknikkene. Så da finner dere videoen på det å helse. Dere finner oppskriften på det å helse, og dere finner på en måte et huksekort for det å helse. Så her ligger alt da strukturert og organisert under hver enkelt ferdighet. Og elevtrening sånn i forhold til det med kommunikasjon. Er det noen spørsmål til dette? Nei. Klinkende klart dette også. Flotte greier. Ja. Vi har et spørsmål fra Kari om hvilke erfaringer dere har med å jobbe med elever og klasser på ungdomsskolen. Ja, vi har jo erfaring med det. men det er klart det er, som vi har sagt hele veien her egentlig, at det kan være litt større utfordringer
For ungdom noe ungdom, for å si det sånn kort. Og de gjerne, som vi sier, gjerne litt i sin egen boble, og kanskje litt vanskeligere å motivere inn mot denne type trening. Nå vet jeg ikke helt om hva det Kari mente, ungen med autisme, eller ungdommen med autisme, eller den som har den sosiale vansken, eller om det var det å motivere medelevene inn. Da. Men begge deler kan jo kanskje være litt mer utfordrende. Sant? Fordi ofte erfaringen jo også at ungdommen med autisme, de vil være som alle andre. De vil ikke ha noe hjelp. De vil ikke på en måte... ja, sånn at, men det går. Men det hele veien. Altså, det første budet, for å si det sånn, det jo å få ungene med på lag og prøve så godt som en kan, og motivere dem og få dem til å forstå at ved å øve på og fokusere på den og den ferdigheten, så kanskje dette kan hjelpe deg til å få det bedre. Mm. Altså hvis ikke du klarer det, så kan du egentlig bare glemme det, for å si det sånn. Ja. Så det står jo mye på oss hvordan vi som rundt klarer å få den eleven til å se at dette kan føre til en endring. Mm. Sant? Ja. Jeg synes ikke alltid at det eleven som vanskeligst å få med på ungdomsskolen heller, for de veldig motiverte, og det jo nettopp på ungdomsskolen de blir mer og mer motiverte for det sosiale. Men ser kanskje de mer vegrer seg på en måte sånn slutten på barnehagen og barneskolen, for da de litt mer inne i seg, men så ser de at de andre har venner, de står i lag, og det ønsker jeg også, men så ser man at det da går det liksom på, og så mangler de veldig mange av disse grunnferdighetene som de ikke har fått med seg, fordi de har gått glipp av imitasjonen og modelleringen og den sosiale kompetansen da, i tidlige barneårene. Så vi ser jo at da begynner de faktisk å bli motiverte, men det som jeg ser kan være vanskelig er jo å få tatt andre medelever med i treningen, og da fått øke den generaliseringseffekten av ferdighetene, for det blir ofte kanskje mer en-til-en trening med en voksen, og det jo ikke den en ser kanskje best effekt av. Det ikke unødvendig, men en ser jo best effekt dersom en får inkludert andre, men den ser man kan bli vanskelig. Ja, ja. Men da igjen så har en lykkes en god del med dette med legoterapi for eksempel. Ja. Altså, eller matlaging. Eller matlaging, ja, eller andre type sånne aktiviteter som krever at den har en type bruksanvisning, at den skal følge den og for ja, der, ja de jo kjempeivrige for å være med på disse legoterapigruppene. Så ja. Nei, yes. Så det er absolutt vi får det til, men vi ser bare at det kanskje noen av innlæringsteknikkene kan bli litt mer vanskeligere. Men vi ser ofte kanskje mer motivasjon hos elevene når de begynner på ungdomsskolen. Ja, da, for de ønsker jo, men samtidig, altså det er sånn en blanding der, de ønsker samtidig så vil de på en måte ikke. Så det er sånn, men vi må ha tålmodighet, det er vel kanskje også noe av det viktigste vi kan ha, tålmodighet til å være med i denne prosessen, og som jeg erfarer i hvert fall, synes så er mye at jeg må gi god informasjon, og så må de få tid til å tenke, ta det innover seg, og så må en ta det opp igjen litt senere, og så har de fått reflektert og tenkt på det, og så er de kanskje klar. Så det er, ja. Det som er utfordrende med ungdomsskolen er jo at motivasjonen til eleven kommer i det sosiale samspillet er blitt enda mer avansert. Ja. Fordi det er lettere å trene inn kanskje noen enkle lekeferdigheter og enkle samtaler, enn å så skal begynne å lære det avanserte med både det nonverbale og den verbale kommunikasjonen på ungdomsskolen, der de står kanskje mer og henger og har disse samtalene, og du hele veien skal evaluere og registrere hva den andre tenkte om det, hva følte han nå, hvordan var reaksjonen der, hvordan skal jeg tilpasse meg den reaksjonen, fordi det sosiale samspillet blir vanskeligere. Så igjen, så det beste hadde jo vært så tidlig som mulig, for dette, da er de inne i det. Men det er jo ikke alle som får diagnosen så tidlig, eller ikke fanger opp vanskene så tidlig. Så, nei. Men det går. Ja. Er det noen flere spørsmål? Ingen spørsmål akkurat nå, men vi fikk en kommentar fra Ullensvang PPT. Ja. Og de skriver jo at sosial læring og inkluderende læringsmiljø er et av områdene i den generelle delen i en ny læreplan. Ja. Og da er jo VIMO og legoterapi som fint kan gå inngå som arbeidsmetodikk knyttet til overordnet del for alle elever. Ja. Og at elevene er vant med rollespill kan jo man dra nytte av på tvers av fag, for eksempel engelsk, matematikk og så videre. Og dialog, samtale, utforskning, prøve og feile, undre, øve, rollespill. Ja. Dette er altså en stor del av den nye retningen i det nye læreplanverket. Og som dere påpeker, vær kreativ og overfør bruk av metodikk. Takk for bra og visuelt kurs, sier de.
Med visuelle med Ja. Dra en stor nytte av visuelle Ja. Nei, som sagt så så vil vi på en måte hele veien utvikle det, og det som nye ting akkurat nå, jo det i forhold til billedserie. Jeg tror at det har jo stått veldig lenge at vi har ikke hatt noen av billedserie, så derfor vil jeg bare gjenta at der kommer det nå til å poppe inn bilder hele veien, som da nå fra 1 til 11, så vil det ligge, vil dere se bilder der fra situasjonene, og kom gjerne med tilbakemeldinger på det. Mm. Og så har vi en annen ting som vi også kunne vært greit å få noen tilbakemeldinger på. Det jo nettopp det at mange sier jo at det nok kanskje blir for barnsleder for avansert. Og det har vi sagt hele veien. Så fra ferdighet nummer 35 så ønsker vi nå å prøve å gjøre disse tegneseriene og disse billedseriene litt mer ungdomslige. Fordi at det kanskje ferdigheter som mer aktuelle på ungdomsskole oppover. Mm. Og da det på en måte ferdigheten eller bildene blitt sjående litt sånn ut. Så her også tar vi gjerne imot tips fra folk kanskje som jobber med ungdommer, at ungdommene kan få lov til å se bildene. Ja. Det har jo vi gjort når vi utviklet Vimo, så har de som var med i prosjektet var jo med og valgte både farger og figurer og ja, tekst og alt som på en måte utifra hva de synes appellerer til deg da. Men da prøver vi oss nå på litt mer ungdomslige bilder fra ferdighet nummer 35 og oppover. Så kom gjerne med tilbakemeldinger på det også, fordi at det av at det litt vanskelig å treffe begge grupperne. Men vi ser jo et klart skille i forhold til ferdighetene, da. At ferdigheter for 35 år oppover kanskje mer aktuelt for de eldre eleverne. Ja. Mm. Ja. Men da har vi egentlig... Har vi, vi var gjennom hele den elevtreningen. Vi var det. Vi tok med evalueringen og hele... Ja, det har vi. Mm. Mm. Det kommer ikke fortere, vet du, når vi ikke får noen spørsmål fra salen. Neida, men som sagt, send mail eller bruk chatten som ligger her nede og kom med tilbakemeldinger. Vi glad for både ris og ros. Ja, ja, ja. Alt som kan gjøre det bedre, og ikke minst gjøre det bedre for disse ungene ute i skolen som, som vi vet trenger litt støtte for å klare samspillet. Så kommer vi vel til å tilby sånne webinar i ny og ned. Ja. Ja, og så er det jo det å signere på en prøveperiode og prøve å se om at Vimo noe for dere. Det ligger her. Prøv nå, hvis dere går inn på vimo.no. Mange blander oss litt med Vimeo, men vimo.no. Ja. Så er det jo veldig mange som, det sa vi vel i begynnelsen også, som har trodd at Vimo har bare handlet om en nettside for videomodelleringsfilmerne som har lagt. Ja. De 63 videomodelleringsfilmerne, som nå ser jo at Vimo er jo blitt... Det er ganske mye større enn det. Mm. Så veldig greit å få sagt det også. Så her nede på fremsiden, her står det jo litt om Vimo. Det ligger litt sånn en promovideo i forhold til hva Vimo handler om. Litt om hvor mange som har tatt det i bruk. Det har jo vært en veldig stort engasjement. Så vi håper jo at vi kan utvikle produkter videre sånn at det engasjementet vil vedlikeholdes. Men nå det over 400 lærere som har prøvd det. 100 skoler og 30 sykehus og kommuner som bruker det. Så veldig gjerne tilbakemeldinger på det. Og så det jo alle disse flotte samarbeidspartnerne som har gitt oss midler til å utvikle det. Ligger det jo en video av meg og Ingeborg. Litt om det faglige innholdet. Og her nede da litt sånn prisinformasjon i forhold til abonnement på Vimo da. Så teste ut og gi tilbakemelding og se om at det noe som kan være nyttig for deres skole, eller deres barn, eller deres elev, eller. Ja. Alt sånn. Da var det ikke flere spørsmål. Da var det ingen. Vi fikk en kommentar til fra en skole. Som sier at hun har lyst til å si at legoterapi også kan overføres til naturfagforsøk. Ja. Og at de bruker legoterapi på hele klassen. Ja. Slik at alle elever er ute i små grupper da, og tar det på tvers av egentlig de som omgår mest sammen. Ja. Og det, de mener på det at det noe som alle bør ha, og ikke bare de som øver på ferdighetene her, men at det er veldig populært og god trening for alle elever. Flott. Ja, spennende. Ja. Nei, det er å tenke kreativt, på en måte. Du kan sikkert legge den i alle fag. Ja. Både norsk, engelsk og matte og det som er, holdt jeg på å si, på et eller annet vis. Ja, ja også et spørsmål om dere kan si noe litt mer om måling og progresjon, progresjonsmåling.
For det er vel ikke alle ferdigheter som kan telles og måles like lett, kanskje? Nei. Og, nei, for det blir, som Siv sa litt tidligere, det blir jo på en måte en observasjon av altså, situasjoner, og hvordan eleven, måleleven, altså hvordan han på en måte takler forhåpentligvis bedre disse situasjonene, at han kommer bedre inn i samspillet, at han faktisk klarer, at han ser at han oftere og oftere for eksempel spør medelever om å være med i lek, for eksempel. Og at han da for en periode eller sånt, altså kan gå inn og så telle litt da, altså i dette stor, kanskje en velg ut storfriminuttet, der har han mest sjans, eller mest, flest muligheter, og kan telle hvor mange ganger han på en måte da kanskje spør om å være med i leken. Og jeg tenker det viktigste målet er vel om man ser også kanskje en positiv endring og et humørendring hos eleven, at det øker trivselen. Sant? Ja. Vi hadde en samtale med Jed Baker om akkurat dette her. Ja. For han sliter med det samme, altså i forhold til det å kunne måle en progresjon på spesifikke ferdigheter. Og Legoff sier jo det samme han også, at den ser en på en måte en generell øke i ferdigheter i samhandling, men det er utrolig vanskelig å måle om de blir tryggere, om de bruker det mer. Så det er jo liksom denne utfordringen vi har i forhold til ferdighetstrening. Så det som ender opp med alle enn så lenge da, er jo at det er observasjon eller evaluering og registrering er basert på observasjon. Og det som en kan gjøre, er som Ingeborg sier, som jeg har gjort på noen skoler, at vi velger seg et bestemt tidspunkt. Altså i storefri på hver tirsdag skal vi måle hvor mange ganger bruker en ferdigheten. For en kan ikke gå og måle det kanskje hver dag eller hele tiden. Men at da skal vi ha et ekstra øye med han og se hvor mye han er inkludert. Og hvis en da trykker det inn her, så vil jo på en måte grafen vise at det fra storefri fra 3 uker siden til storefri nå, så er det jo en helt annen gutt som er ikke mer i lek eller starter mer samtaler. Eller vi ser at han tar mer initiativ. Eller er mer aktiv. Fra å gå helt alene, så er noe mer aktiv. Så foreløpig så er det, men det som har også gjort, hvis vi har inkludert medelever, som jeg gjorde på en skole, da var det jo det at medeleverne var med og ga tilbakemelding til oss i forhold til hvor aktiv han har vært, hvor mange initiativ, kom han bort og spurte om å bli med i lek, hvis det var det han trente på, at de har vært en litt sånn tilbakemeldende faktor da, på om at han er blitt mer aktiv der ute. For vi ser jo ikke alt, og lærerne ser jo ikke alt. Men medeleverne får med seg ganske mye, så det å bruke de litt også. Men jeg tenker det er veldig bra. Jeg tenker, altså, der ønsker vi jo spesielt innspill, hvis det er noen som har noen gode målinger, eller hvordan de kan måle dette her på, da. Så tar vi gjerne imot forslag til det. Og så er det jo tilbakemelding fra eleven selv. Altså, ja, ser han det med å ta kartlegging på nytt, altså, synes han noe er blitt bedre nå for forrige gang, eller foreldrene, synes dere, eller at både foreldre og skole følger ut det kartleggingsskjemaet en gang til. For som sagt, det kan fylles ut så mange ganger en vil, og alle vil legges inn her, og da vil dere se dato. Så da vil dere se for eksempel kartleggingen som jeg tok for et år siden, var det jo på en måte 40 ferdigheter han trenger å trene på. Vi tar ny kartlegging nå, går gjennom alle situasjoner, og ser, ok, nå er det faktisk bare 10, så her har han gått ned med 30 ferdigheter. Så ja, det har på en måte vært en effekt i forhold til innlæringen av det. Så det er kartlegging i før og etter oppstart av trening. Det er måling av registrering av progresjon via observasjon eller tilbakemelding fra medelever eller fra eleven selv, som et par i dag har i forhold til det med progresjon og fremgang. Da. Hvis det var svar på spørsmålet. Men at vi sliter alle med å finne, liksom. Ja. Ja, et nytt spørsmål her. Hvem er det tenkt som skal bruke Vimo, og når skal den bruke Vimo i løpet av skoledagen? For med tanke på ressurser, og at eleven skal jo også ha fag i skolen. Ja, og det går jo helt ut ifra hva som på en måte den eleven har fått tildelt, for mange får jo tildelt kanskje i den sakkyndige at den skal ha så mange timer i forhold til sosial trening i løpet av en veke, og da blir det jo satt opp ut ifra det. Og det er jo ofte lærer, assistent eller spesialpedagog som får ansvar, de som er i relasjon med eleven, som har kanskje disse støttetimene med eleven. Og vi setter jo ingen grenser på hvor mye en skal trene, eller hvor ofte, men det er det å ha fokus på det. Og det er jo her, hvis en på en måte ikke har lyst til å trekke de som er ikke ut av klassen,
vi vil ha den sosiale treningen i klassen, så det sånn som Ingeborg sier, da har lærerne valgt å ha det på hele klassen. Viser videomodelleringsfilmer, eller ha elevtrening, eller bruke legoterapi på hele klassen, men bare ha et ekstra lite fokus på den eleven som, og veileder han litt ekstra i de situasjonene. Så det jo alltid til hva som tildelt. Ja, men jeg tenker uansett tildeling, tenker jeg, men dette her jo det viktigste jeg kan jobbe med ungdommer i skolen. For hvis de trives på skolen, så tror jeg vi kan glemme mye av den andre faglige læringen også. Så det å ha fokus og bruke tid og ressurser på sosial ferdighetstrening, det er punkt 1. Og det er jo det disse forskerne sier, sånn som Ogden og Liv Wilkinson, at klarer de ikke det sosiale, så vil det gå utover det akademiske. Det er det vi ser altså ofte, er jo at det blir vanskelig, spesielt den overgangen fra barne til ungdomsskolen, og de detter ut allerede i ungdomsskolen, og noen også faktisk på slutten av barneskolen. Sånn at det er fokus på sosial trening, punkt 1. Og det er jo også med i forhold til forebygging av tilleggslidelser, psykiske lidelser. Så hvordan en organiserer det på den skolen ble jo en, ja, en samarbeid mellom foreldre, barne, skolen, PPT. Ja. Men at man anbefaler det, ja. Ja, og det sterkeste. Et nytt spørsmål her. Har dere noen anbefalinger om hvilke metoder man skal bruke på en elev når eleven selv ikke kjenner til sin autismediagnose? Og hvordan snakke med eleven om egne vansker? Ja, det er jo et kjempeviktig spørsmål. altså, fordi av ulike kanskje, grunner, så hender det at ungene selv ikke helt vet om at de har en diagnose. Men det tenker vi er jo kanskje da første bud, er å på en eller annen måte stikke hål på den ballongen. Fordi at, og det står også nedfelt i pasientrettighetsloven, at alle som får en diagnose skal ha informasjon om den. Og det kan være tøft og hardt å få en sånn melding, men samtidig ser det noe om at du skal kjenne til deg selv, både dine styrker og dine utfordringer. Og det er jo det at informasjon om sin egen diagnose gir jo også makt i sitt eget liv, på en måte. Ja. At de kan tilpasse seg, lære seg å skjønne hva som er mine triggerer, hva ulike strategier kan jeg få for å håndtere disse tingene. Ja. Men det er jo det vi sier, sånn at en trenger jo egentlig ikke å ha en diagnose for å bruke Vimo, eller for å trene på ferdigheter. For det går jo an å bare gå inn i en situasjon og si at du, når du er ute i friminuttet, så ser jeg at du går masse alene. Synes du det kanskje er vanskelig ved å spørre om andre har lyst til å leke, eller inkludere deg i lek med andre? Ja, ok, kanskje vi skulle prøvd oss å jobbe litt med det. Sant? Jeg har en liten metode eller en liten video vi kunne sitte, og kanskje vi kunne prøvd det der ute. En trenger ikke være så opptatt av på en måte diagnosenavnet heller, men en kan ta utgangspunkt i den situasjonen dere observerer at eleven har utfordringer med og spør eleven, skal vi jobbe litt med dette? Skal vi prøve litt ut noen ulike teknikker eller strategier du kunne prøvd for at dette kunne bli enklere for deg? Og det ligger jo litt i det kartleggingsskjemaet for eleven, at den har noen spørsmål som ligger der allerede da. Så, og der tenker vi også at vi må prøve å se om vi kan få lagt inn enda noen flere spørsmål, hvordan vi kan hjelpe eleven til å forstå at, og hjelpe han til å sette ord på det som er vanskelig, da, på en måte. Fordi de kjenner det nok, men det er ikke alltid de klarer å sette ord på ting, eller på en måte forstå helt hvorfor dette blir så vanskelig. Det er jo samme som med informasjon i klassen også. En trenger ikke gå en inngående undervisning om autismespekterforstørrelse, men noe med å si at Per har litt utfordringer med å ta del i lek, og han synes det er vanskelig med gruppearbeid som blir litt ustrukturert, og lurer på om dere har hjulpet oss litt med han i forhold til det. Og dette er liksom de konkrete oppgavene vi kunne prøvd å sitte om at det gjorde det lettere for han i de situasjonene han synes er vanskelig. Ja. Så ja. Var det et svar på spørsmålet? Nei. Det kommer kanskje litt i etterkant, når han har fått summa seg litt og fordøyd litt av det som er blitt sagt i dag. Og da er det jo til å sende inn spørsmål på den chatten, eller på mail. Ja. Eller på mail, ja. Sånn at, ja, det er ikke for sent enda å få gjerne noe type tilbakemelding i hvert fall. Nei, men hvis ikke det er noe mer spørsmål eller kommentarer, så tror jeg vi i hvert fall har fått sagt det vi ville si. Og så som sagt, så er det bare til å følge med her i forhold til webinarer. Om det kommer nye webinar, så når på en måte kanskje det kommer flere bilder, serier, eller det vi har utviklet noe nytt, så vil vi på en måte være tilgjengelige i forhold til å holde litt sånn nærmere
opplæringswebinar i forhold til bruken av Vimo. Ja, for vi vet jo det litt talet, altså gradvis hvordan folk får informasjon og blir oppmerksom på dette her, sånn at vi må nok til, på nyår igjen på et eller annet tidspunkt sette opp et nytt webinar gjerne. Så det litt greit at dere får brukt det litt og kan kanskje komme litt mer med tilbakemeldinger eller spørsmål i forhold til ting som kanskje har vært vanskelig å få til i praksis da, for eksempel. Ja. Ja, nei, men da tror jeg vi sier takk for oss. Ja, ja. Tror det kjekt at så mange ville være med. Ja. Ja, håper at det har vært litt nyttig for dere. Ja, så ha det bra.